mennesker, vampyrer og alle her på en gang. Det blir helt katastrofe. Min drøm om å drive et pensjonat i eget hus er allerede over. Mamma, ikke gi slipp på drømmen din. Dette klarer vi. Jeg liker å stå på viljen, lille venn. Men jeg er redd moren din har rett. Det er katastrofe! Det er ikke alle vampyrer som går så godt overens med mennesker som vi gjør. Ikke ta det personlig, men moren min er ikke så begeistret for vampyrer eller spøkelser, eller snakkende gargoyler, eller zombier og... Dere skjønner hva jeg mener. Og vi har bare ett rom. Jeg har det. Siden vampyrer sover om dagen og mennesker på natta, behøver de jo ikke bruke rommet samtidig. Eller hva? Ja! Så lenge vi holder dem adskilt, så kan de bruke samme rom. Tror dere vi får til det? Dette klarer vi. Ikke sant, Poppy? Ja. Ok, da får vi gå ut hit igjen. Her, bare forsyn dere med litt snacks, damer. Vi vil helst rigge oss til på rommet med en gang. Vi er helt skutt. Vi har hatt litt av en flytur fra Transylvania. Åh, jeg forstår. Hei, skynd dere opp og få Edna og Edgar ut av gjesterommet. Skal bli. Du kan stole på oss. Hei! Åh, jenter, som dere skremte oss. Unnskyld, mamma. Ina og jeg ville bare vise deg den nye såpa som er inne på badet. Den dufter som såpe. Du må prøve den nå med en gang. Åh, jeg la meg ikke be to ganger. Jeg elsker fuktighetskrem og hudkrem og såper med såpelukt. Klargjort? Jepp, klargjort. Hvorfor skulle det ikke være det? Vel, det var... Interessant. Hva gjør disse fillene her da? Vent. Oh, er det menneskeklær? Oh, er det mennesker her? Hva? Nei. De er her fordi interiøret har mennesker som tema. Mennesketema? Uten virkelige mennesker? Oh, så ustyrtelig gøy. Hør her. Det er jo langt ut på dagen. Langt over leggetid. Stopp en halv nå, søster. Jeg er snart ferdig med å legge ansiktsmasken av froskeslim. Sånn, det var det. Drøm vondt, Narcissa. Vent litt, mamma. Jeg skal bare ha med spillet mitt. Sånn. Hvor var det jeg la det? Det var nære på. Åh, det er for tidlig å våkne. Buh! Åh, jeg er visst fortsatt sulten. Jeg får finne noe å bite i. Maten lukter jo faktisk helt vanlig. Jo, takk. Jeg har tatt på... hva er det heter igjen, Ina? Gulrot! Vi fikk tak i den på bondens marked. Det er som et kjøttmarked, men uten kjøtt. Sprøtt, eller hva? Åh, nei! Hva er det? Jeg gleder meg til å bake etterpå. Jeg elsker å bake! Det var nytt for meg. Her, Poppy! Hei, hva skjer? Mamma, Edgar, vi går inn i det andre rommet til vi har sluttet å hoste. Beklager det der. Jeg blir litt vel ivrig når jeg baker. Er det noe du trenger? Jeg kom bare ned for å finne noe å sette tennene i. Åh! Hva med en øgleis? Åh, utmerket. Ja, takk. Bra. Jeg skal følge deg opp igjen. Som jeg sa, Poppy, det går bra. Det var jo bare bittelite grann mel.